Halla. Hvorfor står den der egentlig der? Skal vi se, da har vi en Paracet oppe i korka her, og så har vi litt vann, og så er det bare å bonski. Men forresten, har dere sett buksene mine? For den er uberfett. Så står du veien da. Skal vi se, siden jeg har mikrofonstid, så kan jeg gjøre sånn her. Det er Gucci i collab med Supreme. Dette er bare limited edition. Man kaller den bare pyjamas bukse. Den er som sagt limited edition, og det finnes bare en av dem i hele verden. Og det er ikke noe sånn fake greier, ass, for sånn fake shit og sånn dope ass dritt som det er, det driter jeg på da. Men den er real 110% straight out of Cubus. Men uansett, hjertelig velkommen til en ny gaming-video. Vi skal ta og spille Overwatch i dag, og jeg skal ta og spille competitive selvfølgelig. Det er off-season, og vi skal ta og spille en bitteliten competitive, siden det er superlenge siden jeg har gjort. Og jeg har lyst til å teste ut og vise dere en ny karakter som jeg har spilt utrolig masse i det siste, som da heter Saria. Veldig mange kjenner sikkert igjen og vet hvem det er hvis du er en Overwatch-spiller, men hvis du ikke er det. Synes jeg seriøst synd på deg, da har du seriøst levd under en sted, altså fy flate. Men det kan bli spennende. Jeg synes Sara er super OP, og den fungerer veldig, veldig bra. Jeg digger å bruke den. Så jeg skal ta og bruke den i dag. Assemble og team, det er ca. 20 sekunder igjen. Og så bare tar vi og kjører på. Kobe! Kobe! Den gikk ikke så langt, den der kompisen. Den gikk ikke så langt. Skal vi se. Nå skal jeg få en plaster på Sara, da. Herregud, det er så morsom. Hvordan måten Sara fungerer på? Du har en stråle og en liten granat. Så det fungerer veldig greit på med at du kan ta og aktivere skjold her nå. Sånn som her, selvfølgelig har de, og du kan gi andre et skjold. Og så, jo mer energinivå når det er 65 og det går nedover, jo mer liksom energinivå du har, jo mer skade du. Og får du når du er til 100, så kan du bli helt sykelig OP. Jeg kødder ikke, jeg kan bli så jævlig OP. Og allerede så har vi begynt å gaine jævlig mye. Da tenker vi bare til å kjøre på. Oi, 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 Doomfist greier også. Doomfist, ja. Halla, kompis. Halla. Skal vi se, dere får bare til å skyte meg. Dere får bare skyte meg. Oi, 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 oi. Damn, nå må jeg seriøst ha litt liv. Kjem du, Tracer? Kjem du? Kjem du? Oi, i alle dager, kanskje med kamera. Halla. Er dere med? Du får bare kjøre på, Sara. Du får kjøre på. Null liv. Herlig, McCreen. Fikk du redda? Fikk du redd McCreen? Vi fikk redd McCreen. Det er bare litt nederlag, da. Men vi gir nå så mye point. De bare tar jo å skyte på og kjøre på. Dere ser jo hvor mye skade jeg gjør, da. Det skjer av det. Oi, oi, oi. Ja, men i alle dager, du må fiste noe for å gi deg. Nydelig. Får vi ta den ut? Ja, da. Kjempebra. Og så rykker vi inn. Vi rykker inn, vi rykker inn, vi rykker inn. Nydelig. Og der har vi 100 point. Og vi har også ulten vår. Klar som da en Gravitation Surge. Som er da seriøst. Den er så jævlig OP. Hvis du kombinerer med McCree, Pharah, Mei, en Reaper. Liksom, den kan være så jævlig OP hvis du bare kombinerer den. Den er selvfølgelig utrolig bra. Ellers så, jeg kan jo ta plasseren bak her, mens det liksom er slutt, så blir alle sammen bare støkka til den plassen der, og yes, det er ikke en måte på liksom, så jeg kan bruke den her nå. Sånn, gå til en ødelsti. Hvor vart det var alle sammen? Hvor vart det var alle sammen? Alle sammen var sant jo. Alle sammen var sant jo. Ja, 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 du. Herregud, må rone buksa med noen kompis. Men du, hallo, nå må vi rykke inn. Dere kan jo ikke bare stå der, da får de med pointet. Hallo, 98, 99. Også selvfølgelig, lille luring. Du også, du var med, du også. Kjempebra, du også var med. Men det er liksom akkurat for sent da. Åh, Kobe! Jeg bare gir det her. Det skjer liksom tydelig her på hvem som kan spille her og ikke kan spille, for å si det sånn her. Men nå har vi Reinhardt, og det er jeg faktisk utrolig glad for. For når vi har Reinhardt, så vil jeg si at det går faktisk litt bedre. For nå kan jeg bare gjøre sånn her. Wow! Og så kan vi bare kjøre på Reinharten. Kom tilbake, kom tilbake, kom tilbake. Du er alt for langt unna, du er alt for langt unna, Reinhardt. Du er alt for langt unna, Reinhardt. Reinharten er alt for langt unna. Mercyen. Kom tilbake, kom tilbake, kom tilbake. Dere er alt for langt unna. Alt for langt unna. Å, for at jeg lurer sånn seriøst hvor mye den der kan skadast. Det her har skjedd der, da. Det der fikk du ikke ut helt deg, kompis. Det der gikk ikke helt det vi ønsker å gjøre det. Nå, det gjør ikke det, altså. Det gjør ikke det. Og Doomfist er utrolig vanskelig karakter å spille også. Og han gjør ikke så veldig mye skade for å skyte over der. Og når det står i klinga her, så kan jeg også bruke den der også. Oi, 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 oi. Og jeg blir healet. Jeg blir healet, vet du.
Jeg blir healet. Åh, det er så brutt nå. Det er så bra, det er så bra, det er så bra, det er så bra. Jeg får masse, masse, masse fint av da. Hvis ikke han er sånn da. Og så har jeg ult med det. Og så har jeg Fredrik ulten. Fredrik har ult. Og hva som skjer når Fredrik har ult? Jo, det blir total destruction. Bang, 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 bang. Sånn er det. Sånn der. Sånn ja. Sånn ja. Der ja. Nå leker vi, kompis. Nå leker vi bare. Vi leker bare da. Vi leker. Hallo. Hva du driver med, kompis? Hva du driver med? Ikke prøve deg, eller? Ikke prøve deg. Ikke prøve deg. Tror han sjanse? Han har overlevd faktisk utrolig lenge. Det skal han da. Han skal ha den faktisk at han overlevd utrolig lenge. Men også, I'm on fire, baby. I'm fire. Litt mye opp, sier jeg bare. Å, fytte katta. Er det nå liksom overtaket? Er det nå liksom hele destruksen som foregår, eller? Winston, vi har Winston. Vi har Sarja. Vi bare knuser dem. Vi går inn. Altså, de har ikke en sjanse. De kan bare gå og legge seg i grøfta. Altså, det går ikke, liksom. Hallo? Og så er det forferdelig Tracer her også. Åh, smart Tracer. Ha den, ja. Ha den, ja. Der, ja. Faxi. Herregud. Nå skal vi hjelpe deg, kanskje, denne. Og så kommer vi. Nå kommer Sarja. Nå kommer Sarja. Sarja kommer. Åh. Ja da, du. Nå roer vi den der shotgunen din der. Nå roer vi den i to hakk. Sånn. Nei, ikke noe gone to get bonus-tid her, nei. Ikke noe tasselån på Rodonesti. Farske nå, altså, så tapper jeg på uten der. Åh, den der er også ganske oppå. Det skal han ha. Det er ganske oppå å bruke ulten til Rodog. Mens han har den Gravity Searchen. Det er det. 98, 99, og så... Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Hjelpen, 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 hjelpen. Kjenner vi får klart det der, vet du. Men vi har flere, vi har flere. Vi har flere, vet du. Ja, støkk. Der er jeg ute av komfortzonen, skulle du si. Herlig. Få ut deg, få ut deg, få ut deg også, få ut deg også. Dere må ikke dø nå, ikke dø nå. Kom igjen, kjem fra livet, kjem fra livet. Herlig. Herlig, herlig, herlig. Åh, det er så bra. Det er så bra. Det er så nydelig. Jeg har lyst til å kysse dere alle sammen. Rett i panna. Åh. Det var deilig, altså. Det var superdeilig. Selv om jeg er på å døve nå. Av overheating hjernen min, for at jeg er syk. Selv om jeg døver. Så her er Winston. Dere pusher. Skjønner ikke hvorfor du pusher. Det er så teit å pushe. Vi har underlaget. Dere ser ikke hva som skjer nå, da. Hallo? Det er så teit å pushe. Det er så teit. Det er så teit. Se her. Dere pusher der. Det avgjør alt sammen. Det skjer nok jo tydelig. Vi blir viva da. Greit. Det er greit. Kan jeg bare gi seg? Men han tar ut rådningen igjen. Få ut rådningen der. Få ut rådningen der. Få ut rådningen. Og vi fikk særlig nesten ut rådningen. Og vi kødde. Ah, fy flate. Er du seriøst? Er du seriøst? Klarer vi seriøst nesten det her? Klarer vi seriøst det her? Vi klarte seriøst det her? Bare på grunn av Mercy sin ult? Så vant vi det her likevel? Jeg var jo helt i bare fy flate på hvorfor i alle dager pusher vi. Men bare Mercy kommer bare og smekker seg inn. Bare lurer seg som en liten snik. Vet du hvilken sko ninjaen har, eller? Sneakers! Å, fy flate, hva gjør jeg egentlig i min livet? Men som sagt, Mercy bare kommer luren inn, bare lysker inn, vet du, som en fugger, som en ninja. Og bare... Revive everyone! Using my ult, sier jeg bare. Men det er fett, ass. Det er dritstillig. Jeg blir jo supergira og i ekstase selv. Det er jo noe som det her ting skjer. Det er jo så morsomt. Og det er faktisk, det står 1 igjen. Det blir jo ganske utfordrende her og nå. Altså, da skifter jeg til min vakre Sarja etterpå. For det her er litt mer bedre map da, for å bruke Sarjaen. Og så hopper jeg ut og støver der. Ok, like dritt. Da får vi begynne opp på Sarja når det der skjer i hvert fall. Det der var jo egentlig ganske morsomt, det er ganske lettis.
Jeg trodde jeg skulle klare å fly opp, men tok så mye skade at jeg hoppet rett og slett ut, og det klarte ikke jeg der. Men vi er tilbake på Seriam. Ok. Ser dere det der? Ser dere ødeleggelsen? Ser dere den massive ødeleggelsen jeg gjorde der, eller? Så dere det? Var ikke det syk ut, folkens? Vet du det? Sarja er jo seriøst uknuselig. Bare av å komme til 100 energinivå, så er jeg seriøst farlig, ass. Det er skummel. Seriøst skummel nå. Uvanlig skummel. Oh, damn. Bare lille greiene der, så skal jeg så utrolig mye på traceren der. Se dere, stalker det der, jeg skal ta halve livet, det er 100 oppe. Nei, ikke noen utkikk ut til deg her, nei. Ja da, nå roer vi ned litt annet da. Roer vi ned 3 sekunder her. Og så kommer han selvfølgelig tilbake. Sarja er seriøst den beste karakteren å bruke hvis hele teamet har et godt samarbeid. Hvis ikke hele teamet har et godt samarbeid, så går det ikke. Da går det liksom ikke. Da fungerer det ikke i fjell. Omtrent like god alle sammen, ser jeg. Og det er jo veldig bra. For da gjør det bare ekstra spennende. Hvem som du vinner, det er jo det som blir avgjørende da. Selvfølgelig så bare blir det oss, for at det er vi som skal vinne, for det er because we are the best, right? Det er bare en dritdate du bruker ut på. Var det jo. Men jeg ble jo eliminert av... Vet ikke hvem jeg ble eliminert av, for at jeg får Red Vibes selvfølgelig, og det er jo bare en sprut nice. Få ut Kendrick igjen. Hvor overlever du egentlig? Vet du noe vits å bruke den der, Genji? Det er ikke noe vits. Vi kom akkurat i det. Doomfist, ha deg unna. Smekk, sier jeg bare. Get away. Nordavind er her for å bli, altså, brusjan. Må ikke gå av, hvor er det kompens? Det går ikke. Det blir ikke noe morsomt vi skal ta fight. Men se her da, nå er vi tilbake på pushinga igjen. Åh, fy flate, det her teamet er jo håpløst på mange av områdene. De pusher så langt allerede. Det er på 99, vi er på 70, snart 80. Og, kommer det til å gå da? Ok, vi har forklart oss så langt. Det er greit. Doomfisten er på å dominere, trenger jeg. Jeg trenger hjelp her i midten, for at vi har bare en til midten, og det er meg uten meg, så hvem skal ha midten da? Ouch! Der vet du. Vet du ble støkket, men nå kommer vi tilbake. Det er så bra, det er så nydelig. Jeg er så glad egentlig. Jeg blir så glad av at jeg får den der. Men se her, det er jo helt nytteløst. Ingen av dem sto på pointet eller unntatt meg. Så har du den fine kommoen der selvfølgelig med at Rodog står foran, og kjære Junkrat står bak. Det er en utrolig fin kombo med det der, altså. Junkraten kan bare spamme på og bare kjøre på med alt mulig greier. Og der tappte vi ut i det. Vi tappte selvfølgelig den matchen der. Eller, oi, de har oppdatert det. Ja, det var fett da. Det digger jeg. Men vi tappte hele matchen, det sier vi. Ja, vi gjorde det. Rett og slett. Det var ikke noen nye sjanser for å si det sånn, altså. Det var det ikke. Ramenkage. Det var sikkert en hjemme danske. Men, jeg har jo også fått en lootbox. Det er jo knallbra. Og vi får 2 epics. Og vi får gull. Og vi får meg. Ok, en emote til meg. Det var faktisk litt fett da. Og så får vi litt gull. Litt cash money flow. For å si det sånn. Men uansett, det var ufattelig morsomt å spille Overwatch. Jeg håper virkelig at du fant det veldig underholdende å se på videoen her. Hvis du gjorde det, så gjerne å legge igjen en tommel opp. Såker den her, bare tommel opp. Tommel opp. Nei, jeg er ikke god i høven når jeg er syk, ass. Det merker jeg. Men som sagt, hvis du liker videoen, så gjerne legger jeg en tommel opp. Ta gjerne og legger jeg en kommentar. Ta gjerne og abonner på navnet min hvis du ikke har gjort det før. Folk der følger meg på Instagram, hvis du har følget meg på Facebook. Og lukk for deg på Snapchat. Linka er selvfølgelig i beskrivelsen. Så for dere har en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Og så gjør vi selvfølgelig
den avsluttende introen til Nora Vind. Er det sånn? Hei, Hitler, nei, kjøp faen, ikke si det. Nei, ok, vi sier bare ha det på tradisjonelle måten, ok? Snakkes da, ha det.